Først av alt så har jeg lyst til å takke representantene for at de har fremmet denne saken etter engasjement fra de som berøres av saken. Selv om innstillingen fra komiteen er delt, så synes jeg det er viktig at saken løftes, og jeg tror det er tid for å løfte saken og løfte debatten. Dialogen med alle partiene i komiteen har også vist at det er mange som har tanker om dette, og det er mange som gjerne vil diskutere det. Og ikke minst har dialogen med de berørte organisasjonene, Opplysningsvesenets fond og KS som representanter for boligeierne og kirkens organisasjoner i forhold til menigheter og ansatte, alle har et engasjement i forhold til dette. Og forslagene i saken er jo også rimelig like, selv om det nok er litt forskjell i fremdriften. Det er viktig å gå til hva som er intensjonen med boligordningen, og det synes jeg skal minne om først av alt. Og det viktigste er nok at dette blir innført for å sikre menighetene gode tjenester og tilgjengelighet til prest. Det andre var å sikre søkere til prestestillingene, og sikre prestene mulighet til å skifte tjenestested på en god og enkel måte. Erfaringene er nok litt forskjellige, men også i rapporten fra Boligutvalget i Presteforeningen er det at dette ikke lenger fungerer etter intensjonen. Det har vært en spennende sak å arbeide med, det involverer mange, og det som går igjen er at alle antyder at det trengs en endring. Det er forskjellige begrunnelser for endringen, og alle som jeg har hatt kontakt med har utfordringer og betenkeligheter, og det er jo først og fremst fordi at en da ikke vet hva som er alternativet. Hvordan skal en så oppfylle intensjonene som lå bak boligordningen? Ja, det går an å se på hvem som søker og ikke søker, og hvor de søker, og det viser seg i dag at det er en gruppe prester som søker der det er bolig, en annen gruppe som søker der det ikke er bolig. Altså fungerer det ikke etter intensjonen at prester skal fritt og greit skifte mellom stillinger, fordi at dette gir en utfordring. Det er stadig flere prester som søker fritak. Da er det en utfordring for prestene som skal i tjeneste, og ikke minst gir det en utfordring for de som er boligeierne. Ved en endring av boligordningen blir det noen ting som er helt avgjørende å ha orden på før en setter i gang noe nytt. For det første så skal en altså fortsatt sikre rekruttering. En må forholde seg til spørsmålet om nærheten til presten. Må presten, eller skal presten bo i tjenesteområdet? Mange av disse boligene er verdifulle kulturminner som skal forvaltes og tas vare på, og alternativet er ofte ikke så enkelt fordi at de er lokalisert gjerne helt inn til kirkebygg, og i så tett tilknytning at det ikke er så lett å løsrive. Der er prester som bor i boliger i dag, og de vil jo da trenge overgangsordninger, og ikke minst så vil det utløse skattemessige utfordringer for de som skal bo i boliger. I det øyeblikket boplikten forsvinner, utløser det helt andre ordninger. Men som sagt, alle har samme grunnholdning. Noen endringer må gjøres. Det fungerer ikke etter funksjonene eller intensjonene, og da må vi tørre å gripe fatt i det. Frp vil fjerne boplikten for menighetspresten omgående. Når Høyre ikke har villet gå med på det, så er det fordi at en føler at det er utfordringer som ikke er avklart, og derfor har en hatt et annet forslag. Flertallet vil avvente hva Presteforeningen sier, og det er flott, fordi at det er viktig å ha respekt for de ansatte. Men når vi husker at hovedintensjonen er menighetenes beste, og hva som kan sikre gode tjenester i menigheten, er det også viktig å ta det med. Høyre har derfor foreslått, og hadde håpet på at vi kunne samle oss om å sette i gang en prosess som involverer alle berørte parter. Jeg er sikker på at saken uansett setter i gang en prosess, og vil takke for gode innspill fra alle som jeg har snakket med i saken. Så håper jeg at Presteforeningen gir det nødvendige signalet. Ja, jeg anser nesten dette som førstegangsbehandling, eller oppstarten på en prosess. Og regjeringspartiene og statsråden håper jeg vil følge opp. Hvis ikke så vil uansett Høyre
sammen med FrP passe på at saken ikke stopper med dette. Til slutt tar jeg opp forslaget fra Høyre i saken.